Der er den fortsatt. Til 20 år. Det var sønnen min som den gangen var 10 år. Han hadde fått beskjed på skolen at de skulle slutte med livssynsfaget, og det var hans beste fag, så det ville han ikke ha noe av. Så han ringte mor på jobb og mente at det burde jeg ordne opp med. Han sa du må skrive til Stortinget at jeg kan fortsette med livssynsfaget. Jeg skrev ikke til Stortinget, jeg skrev til HEF.